informasjon som ikke bør offentliggjøres. Venstre har hevdet at dette møtet lukket fordi at forsvarsministeren redd for kritikk. Du enig i det? I så fall så har det vært en usettvanlig mislykket strategi fra regjeringen. For det har vel blitt mer oppmerksomhet om dette enn noen gang tidligere. Reporter Astrid Randen. Utfordringen med å få unge i arbeid så stor at den ikke kan overlates til myndighetene alene. Flere bedrifter må nå ta mer samfunnsansvar, sier hotellkongen Petter Stordalen. Over 7000